Gustav Vigelands anlegg omkring fontenen skyter stadig nye skudd. Nå det hele den lille halvøya nedenfor brua mellom dammene som blitt dratt inn. Plassen planert med gresskant omkring, og den har fått skulptur i stil med brua, men i liten målestokk. Det blitt en slags barnepark. Midt på plassen det en ganske tynn lys søyle. Rundt omkring på lave lyse sokler blir det barnegrupper. Henrik Ibsen født i Skien, og Skien kaller seg også Ibsens by, mens Stockmanngården, hvor Ibsen så dagens lys, brente ved Skiens store brann. Derimot kan man ennå se Venstøp i Gjerpen, hvor familien flyttet efter farens fallitt, og hvor Henrik Ibsen levde sine barneår. I Brekke museum finnes noen Ibsen-minner. Det to av Ibsens værelser fra leiligheten i Arbins gate. Det enkle arbeidsværelset med en del av boksamlingen, og soveværelset med sengen hvor Ibsen døde i. Videre har museet en rekke andre minner. En sofa og 2 lenestoler i pseudo-rokokko fra Ibsens teatersjefstid i Bergen, et maleri malt av Ibsen selv, Rottejomfruens kjole, Venstøp i Gjerpen på Ibsens tid. Grimstad har også sine Ibsen-minner. Her var Ibsen apotekerlærling i årene 1847-50, og her skrev han også sitt første drama. Ibsenhuset med Ibsen-statuen som står i haven. Apoteket hvor han arbeidet i 3 år. Vaktstuen hvor det var en seng for apotekeren å ligge i når han hadde nattevakt, og en benk for Ibsen. Her skrev Ibsen sitt første stykke, og vi ser bordet det ble skrevet ved. Laboratoriet hvor medikamentene ble laget, og som ble benyttet som kjøkken av husets eier. Langs veggene henger en del malerier. Terje Viken, og et par som Ibsen selv har malt. Reichskommissar für die besetzten norwegischen Gebiete har innbudt Reichsgesundheitsführer Dr. Conti på et besøk i Norge. Under besøket ble det holdt flere konferanser vedrørende sunnhetsvesenet, og Dr. Conti besøkte også sykehus og andre institusjoner. Han holdt også foredrag i tysk-norsk selskap om tysk sunnhetsvesen under krigen, men han fikk også anledning til å besiktige soldaterhjem, blant annet soldaterhjemmet i Stavern. Det nettopp blitt ferdig, og siste hånd ble lagt på arbeidet like før Dr. Contis besøk. Høsten også utstillingenes tid for hest, fe og sau. Overalt i hele landet har det vært holdt slike utstillinger, og det har vist at kvaliteten står høyt for de forskjellige rasers vedkommende. Hopputstillingen på Lillestrøm hadde samlet en rekke interesserte tilskuere og viste norske avlshopper av høy avstamning. På Skreia har det vært holdt en stor utstilling for norsk sau. Man har forsøkt med forskjellige utenlandske saueraser, men er blitt stående ved den norske sauen som best for det norske terreng, både når det gjelder ullens kvalitet og kjøttmengden. Hold sau er et slagord som alle Norges bygder har tatt seg ad notam, og saueavlen er i rask vekst over hele landet.
store fesjå på Tynset var folk samlet fra hele Nord-Østerdal. Spesielt la man merke til den flotte samling okser. Utstillingen ble ledet av statskonsulent Fjærli. Han delte også ut premiene. På sin vellykkede reise i Nord-Norge besøkte minister dr. Lunde også Skogan Barre på Finnmarksvidda og foretok en båttur på Tana. Om sin reise har ministeren selv uttalt. Så vel reisen opp og ned som foredragsferdene til Finnmarksbyene har ikke bare vært særdeles vellykket, men var også en storslagen opplevelse, også politisk. Overalt ble vår aksjon mottatt med begeistring. Det var en glede å se den økte forståelse for nasjonal samlingsideer som har gjort seg gjeldende siden min første foredragsferd dit opp. Krigen mot bolsjevismen har sikkert også hatt meget å si for denne utvikling. Ministeren har under ferden drøftet en rekke næringsviktige problemer med kjentfolk der nord. Særlig gjaldt det bedre tilførsler av grønnsaker sørfra, men også mulighetene for et oppsving i landsdelens egen avl på de forskjellige områder, og særlig saueholdet, som det er ypperlige betingelser for. Folket i Finnmark lot nå til å forstå at det foresto en endring i dets samferdsel med det øvrige land, og at myndighetene i særlig grad har dette for øye. Ministeren har videre sagt: «Vi kommer fra en landsdel som bærer på løfter om en stor og rik fremtid, så vel for seg selv som for landet som helhet.» Disse bildene er fra Pommac. Minister dr. Lunde avsluttet sitt opphold i Nord-Norge denne gang med et meget vellykket foredrag i Tromsø. Talerstolen var reist ved Roald Amundsen-statuen, og de høye fjellene og sundene i bakgrunnen dannet en vakker ramme i harmoni med den nasjonale og kraftfylte foredrag. I sin tale rekset ministeren det gamle system med arbeidsløshet og utsuging av fiskerne, bidragspolitikken, jødekapitalismen og bolsjevismen. Han sa: «Sentraladministrasjonen har fått et mer inngående kjennskap til forholdene i nord, og Finnmarks og Tromsøs nye impulser i det arbeidet vårt styre går inn for. En selvstendig stat bygd på vår nasjonale egenart, og med full utnyttelse av landets muligheter, og da i første rekke de i Nord-Norge.» Det er en kjent sak at i år er plukket mer lav i Nord-Østerdal enn noen gang før, og eksporten har aldri vært så stor. Meget går til Danmark, dit er det allerede sendt 2000 kasser, men det meste sendes til Tyskland. Denne nye næringsvei har skaffet mange mennesker fra Koppang og nordover helt til Tynset og Røros en meget stor fortjeneste, og hvis været er gunstig skulle betingelsene for denne nye næringsgren være de aller beste. Den norske teaterskole har begynt sitt første semester. Efter skoleplanen er skolen inndelt i følgende 4 faggrupper: opera, scenekunst, ballett og film. Alfhild Grimsgaard instruerer ballettklassen. Maria Reidel gir sangundervisning. Fekteklassen ledes av Monsieur Drevon. Kali Monrad gjennomgår de forskjellige operaer. Og skuespilleren Trygve Larsen viser hvorledes en bestemt scene skal spilles. Utdannelsen ved skolen varer i 2 år, med et ekstraår for spesiell utdannelse til opera, samt for dem innen skuespilleravdelingen som ønsker å ta undervisning i oppsetning og instruksjon. Liksom de store teater i utlandet alle har sine teaterskoler, har nå altså også Norge fått sin.
tredje AT-distrikts idrettsmønstring i Kristiansand ble meget vellykket i enhver henseende. Begge dager ble arrangementet gjennomført prikkfritt etter programmet. Idrettsøvelsene ble avviklet presist, og det var 1000 tilskuere til stede. Det var deltakelse av sveitene Nedenes, Holt, Gjerstad og Moisund fra Aust-Agder og Øvrebø og Fjotland fra Vest-Agder. Arbeidstjenestens sjef, general Frølich Hansen, delte ut premiene.